Regneregler for summasjon. Vi skal her gå gjennom noen eksempel, og utifra dem så skal vi gjøre generelle konklusjoner. Så la oss starte med AI lik I, og BI lik I i andre, hvor da indeksen I går fra 1, 2, 3 og så videre og oppover til uendelig. La oss regne ut nå A-summen for de tre første leddene og B-summen for de tre første leddene, altså når indeksen starter på 1 og slutter på 3. La oss nå skrive opp igjen hva AI var fra oppgaveteksten, nemlig AI er I og BI er I i andre. Og så bruker vi disse her og setter dem inn for AI her, og vi setter AI i andre her inn for B her nå. Når vi gjør det, så får vi AI her nå blir erstattet med I, og BI blir erstattet med I i andre. Så tar vi og utfører summen med indeksen fra 1 til 3. Da får vi på den første 1 pluss 2 pluss 3. Så ser vi på den andre og får 1 i andre pluss 2 i andre pluss 3 i andre. Så da ser vi at denne summen blir 6. Og denne summen blir 14, og denne summen blir da 20. Altså, vi har funnet ut følgende, at dersom vi regner ut disse to summene hver for seg, og legger dem sammen, altså tar først A-summen hver for seg, og så B-summen hver for seg, så blir den summen 20. La oss nå gjøre følgende. Vi tar nå og regner ut A- og B-summen samtidig. Begge to. Ikke hver for seg, men samtidig. Altså, legg merke til likheten og forskjellen mellom disse. Der har vi A-summen hver for seg og B-summen hver for seg, men nå tar vi og regner ut begge A- og B-summene samtidig. Da setter vi inn disse to inn her igjen, og da får vi I pluss I i andre. Og så summerer vi igjen fra 1 til 3. Da får vi 1 pluss 1 i andre, pluss 2 pluss 2 i andre, pluss 3 pluss 3 i andre. Og da blir den første leddet her, det blir 1 pluss 1. Det andre leddet her blir 2 pluss 4, for det er 2 i andre 4. Og det siste leddet her blir 3 pluss 9, for det er 3 i andre er 9. Og når vi da legger sammen disse her, så får vi 20. Med andre ord, vi får 20 her, og vi får 20 her. Og dette er et eksempel på den generelle sammenhengen at om vi summerer hvert ledd hver for seg, så er det det samme som å summere begge summene i en operasjon. Dette er ikke et bevis for at denne er lik denne generelt, men det er et eksempel på som illustrerer i dette tilfellet det generelle faktum. Dette er altså et eksempel på den generelle regneregelen at A-summen pluss B-summen er det samme som å summere begge to samtidig. Her ser du at vi har generalisert ved å ta ikke bare tre ledd, men nils antall ledd generelt. Multiplikasjon med en konstant. La oss C være en konstant, for eksempel C lik 251. Da tar vi og summerer fra 1 til 3 igjen som et eksempel av C ganger AI, der AI da er bare lik I, sånn som før. Da får vi, når vi setter inn I her nå, så setter vi den inn der. Så regner vi ut og summerer fra start I lik 1 til slutt I lik 3. Da får vi 251 ganger 1. Pluss 252 ganger 2, pluss 251 ganger 3. Da ser vi at 251 her kan settes ut som en felles faktor. Legg merke til det, 251 er en felles faktor. Og da er det 1 pluss 2 pluss 3 som står igjen her. 1 pluss 2 pluss 3, der nå, når den der, og altså den der og den der, er satt ut som en felles faktor. Da kan altså dette skrives på formen C ganger summen av I, eller altså C ganger AI.
Så det her igjen bare et eksempel på at om vi har C-en innenfor summasjonen, eller om vi har C-en utenfor, så er det det samme. Altså, det foregående eksempel er et eksempel på den generelle regneregelen at når vi har en sum der vi skal gange med et konstant ledd, så kan vi flytte den C-en utenfor dit, utenfor summasjonstegnet, som en felles faktor. Det er en viktig generell regneregel som vi skal bruke oss av ganske ofte. Addisjon med en konstant. La C være en konstant, for eksempel C lik 251, samme tallet som i stad. Og vi bruker at AI er lik 1, også igjen, sånn som i stad. Da tar vi og summerer fra 1 til 3, igjen som et eksempel, av AI pluss C. Og da setter vi innenfor AI, som er I her nå, i dette eksempelet, så regner vi ut fra I lik 1 til 3, som et eksempel. Da får vi 1 pluss 251, pluss 2 pluss 251, pluss 3 pluss 251. Da kan vi skrive det her som 1 pluss 2 pluss 3, altså vi tar disse tre for seg selv, pluss, og så har vi 1, 2, 3, 251 ledd. Altså 3 ganger 251. Da ser du at det her kan skrives på formen at det her er bare summen, den der for seg selv, pluss n i dette tilfellet, altså n lik 3, her nå, ganger c. Så n-et vår er lik 3 her nå. Så eksempelet på forrige slide viser den generelle regneregelen at om vi summerer fra 1 til n av AI, skal det stå der, pluss C, så er det samme som å ta AI for seg selv og ta bare n ganger C, der n er antall ledd vi har der nå. Så det vi gjorde på forrige side er altså et eksempel, det er ikke et bevis, men det er et eksempel som illustrerer denne generelle regneregelen. Husk altså at C er en konstant. Regneregler for summasjon. La oss oppsummere det vi gjorde i en setning. Setning, regneregler for summetegn. La AI og BI være to følger med indeksen I fra 1 og 2 og 3 og så videre opp til uendelig. Da gjelder følgende regneregler for summetegn. Hvis vi summerer A for seg selv og B for seg selv, så er det samme som å summere A og B samtidig begge to. Hvis vi har en A-sum og vi ganger den med en konstant C, så kan vi flytte den C-en utenfor slik som dette, og det gir samme svar. Hvis vi multipliserer legg til en C, her ganger vi med C, men hvis vi legger til en konstant C, så er det samme som å ta og summere A-en for seg selv, og så ta N ganger C, N ganger C-en, der N er antall ledd vi har. Hvor altså som sagt C er en konstant. Og dette her er altså tre generelle regneregler for summasjon, som vi ikke har bevist, men som vi har sannsynliggjort via eksempel for å illustrere disse generelle faktumene. Kommentar angående summasjon. Legg merke til at hvis vi tar summen av produktet, altså summen av produktet A ganger B, hvor vi igjen har AI lik I og BI lik I i andre, og så setter vi disse her inn dit nå, altså vi setter inn for I inn her, og vi setter inn for I i andre for B inn der nå. Og når vi gjør det, så ser vi også at det her er det samme som I i tredje, fordi at det her er det samme som I1 ganger I i andre, og I i første ganger I i andre. Da har vi felles grunntall der, så har vi I i 1 pluss 2, og det er det samme som I i tredje. Altså, da setter vi inn da 1 i andre, pluss 2 i tredje,
1 i tredje pluss 2 i tredje pluss 3 i tredje. Og det er lik 1, for 1 i tredje er 1, pluss 8, fordi at 2 i tredje er 8, pluss 27, fordi at 3 i tredje er 27. Legg sammen disse tallene og får disse tallene her, og får 36. La oss se om dette er det samme som summen av AI gange summen av BI, sånn som dette. Det er fortsatt gange mellom her. Men det dette betyr, det er at nå setter vi inn for AI der nå, og I andre der nå. Altså at AI, den er der, og I andre, den er der, sånn som i sted. Da ser du at den første summen her, når vi tar denne, er 1 pluss 2 pluss 3. Det skal multipliseres med den andre summen her, som er denne summen, som er 1 i andre pluss 2 i andre pluss 3 i andre. Og den her er 6, så det blir 6 ganger, og denne summen er 14. Og 6 ganger 14 er 84. Med andre ord, 84 er ikke lik 36. De er ikke lik. Det betyr er at summen av produktet er ikke produktet av summen. Altså, disse her to er ikke lik. Dermed så blir konklusjonen følgende. At summen av AI, BI er ikke lik summen av produktet. Så dette er en summeregel som ikke er riktig.